Når jeg kanskje sporet av totalt. Jeg har det som vane å gjøre det. Jeg begynner et sted og så ender jeg opp noe helt annet sted. Så jeg husker ikke engang hvor. Jeg vil ikke si at du har sporet av, Per. Jeg tenker at vi snakker om akkurat det vi skal snakke om. Ja. Inngangen var jo egentlig, jeg tror jeg, på en måte inngangen er litt det der begrepet berømmelsen slaver mot den lykkelige eller fornøyde atleten. Ja. Altså litt det der med hvordan gjør vi bedømningen av forskjellen? For det er klart at når det er så mange som syns at ekvipasjer som jeg har veldig problem med å se på er vakre å se på, så skjønner jeg at vi har veldig ulikt blikk. Når var det du var Norgesmester sist, Per? Vet ikke helt om det var rundt 2000. Så cirka 20 år siden? Kanskje litt over 2000. Kanskje 2002 eller noe sånt. Ja, så kunne noen som tenkte han der har blitt veldig alternativ og rar, kunne de tenkt at du på en eller annen måte har mistet grepet eller det touchet du hadde da du fikk 10 NM-gull på rad, og at du har blitt en grinebiter som er på jakt etter systemet fremfor å endre deg selv? Altså, kunne det vært et perspektiv på deg, tror du? Ja, det kan lett ses på den måten, og mange ganger er det som blir brukt i kritikk av de som ser feil i systemet, det er at, la meg se det, gjøre det bedre selv. Nå høres det ut som, de kaller meg for pastor Per av og til, nå begynner jeg å høre meg selv her som å predike. Nå har jeg mistet halve publikummet ditt her. Men jeg er litt som deg da, Per. Jeg er jo ikke så opptatt av størrelsen på det publikummet. Nei. Nei. Jeg er jo i dette mye av samme årsak, egentlig. Altså, det handler om kvaliteten på det man gjør. Og det handler om å kunne stå for det man gjør. Ja. Så det er ikke sånn jeg tenker om denne podcasten heller. Nei. Jeg tenker at det handler om akkurat det som du og jeg har gjort nå, egentlig. Å ha samtaler rundt hva hester er og hva ridning er. Og håpe at vi sammen kan utvide våre perspektiver. I forlengelsen av det så er jo en av de gjestene som jeg har invitert, er jo Torunn Knevelsrud, som har jo vært dressurdommer i 40 år, er en utdannet veterinær, har jobbet i mattilsynet i en mannsalder, har fokus på hestevelferd. Fordi at jeg tenker at det er viktig å prøve å se, så litt av poenget er å prøve å se sporten, og i og for seg alt vi driver med hest, fra ulike perspektiver. Og ikke bli kategorisk i forhold til at de menneskene kan man ikke forholde seg til, eller de er fundamentalister, de er gjerne, men si hva er det vi kan enes om, og hvordan kan vi klare å bygge og justere virkeligheten når vi får flere brikker i spill. For det er jo sånn at ryttersporten og hestemiljø generelt er jo full av disse kunstige skillelinjene, og jeg er inne i mitt ekkokammer og snakker med mine om mitt. Og du er kanskje inne i ditt ekkokammer og snakker med dine om ditt, men det vi trenger er mer en felles plattform, ikke sant? Hvor det er mulig å få både kunnskap og inspirasjon til å flyte i større grad mellom oss enn det vi gjør i dag. Ja. Så om denne podcasten blir arenaen for det eller ikke, det vet jeg ikke, men det er det som er min ambisjon. For det finnes veldig lite forum for akkurat det stedet man kan møtes.